Oi. Halloen. Her er da bartendertips. Så for dem da som ikke har lyst til å lage de drinkene jeg har tenkt å vise da, de kan bare hoppe over. De kan bare ikke se på videoen. Og bare lese dere oppskriftene nedenfor, og bare skrive det opp så er dere ferdig med det. Så kan dere se på videoen en annen gang. Ja, neste gang hvis dere skal lage sånne drinker. Og så sånn for eksempel for jeg må bare si, når dere er ferdig med drinken, så kan dere pynte litt sånn der. Jeg bare sier fra. Sånn, så bare enjoy. Hei, nå skal jeg da lære dere hvordan man tar og så lager god drikker. Først kan vi starte med Monsteren. Den der. Først så kan du ta og så åpne. Starte å fylle opp i litt. Sånn, så tar dere bare og fyller opp i kanskje så mye. Så tar dere den helst unna. Sånn, borsors. Og så tar dere en sånn mixmaster. Står der nå. Sånn. Og så tar dere da sånn sur greie, sånn sitron. Det er da oppi. Sånn. Så tar dere bare å... Nei, her. Da er det litt... Jeg er ikke pause på den her. Sånn, da skal jeg fikk det å fikse. Og nå skal jeg da... Men... Da er det jævlig... Så jeg glemte å ta opp i den. Det var ikke røsk. Herregud. Sånn. Så tar dere da det og fyller opp i et sånn her. Sånn, og det tror jeg var for lite. Så jeg skal skaffe til meg mer. Sånn, da har jeg da skaffet meg mer. Da er jeg bare å poff og poff. Sånn, og så... Oi. Hjelp meg. Hva skjer nå? Sånn, herregud. Irriterer meg. Sånn, så du må huske å ta ut den. Tar dere ut resten. Super. Sånn. Og så da tar dere og tar opp i... Bare vent litt. Da tar dere opp i 1 dl vann, så det blir litt mer. Oi, affis. Ok da. Så tar dere opp i 2 til 3 teskjeer med sukker. Det kan jeg selv. Nå lager jeg limonade. Så for dem som vet hvordan man lager limonade, da slipper å... Og så kan du nå like godt ta teskjeer og blande. Sånn vil det da se ut. Gult. Gjennomsiktig. Gult gjennomsiktig. Oi, det var surt. Ja, den kan jeg spare. Bare som tilfelle. Så tar vi den bort. Ok. Så tar vi Monsteren. Lemonaden. Det ble nesten som en bombe. Hva skjer nå? Mer.
Det er nok. Kanskje 1,5 desiliter, sier vi. Og hvis det blir igjen, så kan dere drikke det hvis dere liker det. Så da var monsteren min ferdig. Så her er resten av monsteren. Den kan vi spare. Nei, jeg glemte noe. Skal vi se her. Det går rykter. Noen sa at kanskje Monster skulle ha kjørt Burn-fabrikken. For at de sier at Burn er godt sammen med Monster. Så da tar vi oppi bitte litt. Tar vi oppi bitte litt. Tar vi 1,5 desiliter med Burn. Så da blir den tjenest sånn. Da var vi ferdig med den. Og så tar vi da isbjørn uten alkohol. Egentlig skal det være 2 blåe. Sånne. Men de hadde de ikke, så hvorfor ikke prøve limon og appelsin? Ikke sant? Så da har dere best med blå Powerade, 2 blå Powerade og Sprite, ikke Sprite Zero. Aldri Sprite Zero. Nei, det blir ikke det samme. Kjenner du? Og så tar dere opp glass, bare sånn, og så tar dere bare oppi litt lemon, eller litt av det blåe. Sånn, så cirka. Sånn her. Så det er bare jeg som skal drikke her uansett, så for jeg får ikke besøk, for at ingen kunne komme, for at jeg må planlegge tidligere, og så videre, og så videre. Sånn da, kanskje. Så blir det sånn. Og så tar vi Sprite. Sånn, ja. Så tar vi, fyller opp i Spriten. Sånn, og så tar vi sånn cirka. Så bitte litt. Ikke helt opp, ikke helt opp. Så tar vi oppi litt lemon. Og så tar vi oppi litt appelsin. Og så tar vi den oppi en tom sånne. Blander den inn. Og vet du hva man gjør da? Da fortsetter man bare sånn akkurat det samme, bare at man starter med Spriten først. Og så appelsin. Og så lemon. Så jeg skal bare gjøre det. Etter det, vet du, så kommer det litt rarere. Du tar oppi Red Bull, og det var nemlig jeg som fant på. For isbjørn uten alkohol inneholder ikke Red Bull. Du skal ikke ha Red Bull oppi. Sånn. Cirka sånn. Og så skal jeg da lage meg en ny igjen. Jeg elsker den her, så da skal jeg bare gjøre det. Smaker godt. Da har jeg 2 drinker uten alkohol av den. Så da var vi ferdig med den også. Og så faktisk så har jeg lyst til å prøve noe, kanskje. Det er da du vet at hvis du har igjen litt lemon, tar du litt Red Bull oppi. Du bare bruker fantasien din. Det er det som gjør det så bra. Sånn. Får den oppi der. Så skal vi tar du den her, ikke sant? Kan du fylle dem oppi samtidig. Så det ikke blir så surt. Trenger litt mer Red Bull. Litt mer lemon. Og ta-da! Perfekt. Her kan dere da lage hvis dere skal på fest. Bursdag, fest, ha det koselig hjemme med familien, har venner på besøk. Men, ikke for småbarn her, ok? Da tar dere ikke med energidrikker. For at
Egentlig heter jeg Olof, men jeg er 13. Det er i 14 år. Noen av, vel, i hvert fall. Og så, da hadde jeg da igjen litt Red Bull, litt Monster, og mye Burn. Nesten hele boksen. Så da tar vi Burn oppi hver skit. Bitte litt oppi den. Så tar vi bitte litt oppi den der. Sånn, så forandrer faktisk fargen seg veldig fort. Fra at Burn er rød. Så, nei, da skal jeg kose meg. Så ha det. Det er bare porno. Jeg skulle akkurat dra ut og kaste hele samlingen min av sted. Nei, det er ikke meg nå. Jeg liker mye bedre jenter som deg, for de er naturlige. Jeg er ikke pervo om du tror det.